desto mer jeg gjør med, desto mer blir jeg bare glad i. Jeg har fått tilbud på noen priser på bilen, men jeg har ikke klart å selge den. Jeg heter Daniel Olsson. Jeg er 26 år fra Elverum, nærmere sagt Hernes, på bygda oppi der. Jeg har da en 1975-modell Toyota Corolla KE20, såkalt kaldt sjokoladepuddingen. Etter jeg visste at nå skal jeg hente bilen, da var det å sitte på nettet. Jeg skal ha speilet på skjermen. Jeg kan ikke ha speilet på originalplassen. Japanske biler skal ha langt frem. Og så begynte jeg å prate med noen, og da sa de at hvis du ser oppunder skjermen, så klarer du å se uthuling i bilen, hvor du hører det skal være akkurat hvor de skal sitte den. For i Japan så kommer det med speilet. Sjokoladepuddingen kommer fra fargekombinasjonen på bilen. Som du ser på bilen, så er det veldig sjokoladebrun med vaniljegul farge. Og da, etter å anskaffe med bilen, så ble det fort kalt sjokoladepudding. Motor i denne er en ombygd 2TG som er oppgradert til 3T, så det er en 1,8 liter med 2TG topp og originale Solex Mikuni Toyota-klasser. Innvendig så er setene fra en Toyota Corona eller noe Celica. For det eneste fikktaket som kunne være svart skinnsete foran. Ellers så har jeg oppgradert med ekstrautstyr du fikk taket til KE20, som original midtkonsoll, hylle under dashbordet, plastikkdeksler ellers på dashbordet og sånne ting. Så alt som er vanskelig å få tak i bilen, det skal jeg ha. Så hadde jeg de felgene som sitter på nå, de hadde jeg. Skulle egentlig ha på Celica Supra. Så da var det feil boltsirkel, så da gikk det fort på leting av å finne ut hva passer på denne bilen. Så jeg fikk et tak med Toyota Starlet hjullager foran, med hubber, så jeg fikk på 4 på 114,3. Bak så måtte jeg ha spacer. Det var ett treff, så måtte jeg fant ut at bilen var lavere, og var alt for høy. Og da ble det å bygge om til Toyota A86 forstelling. Det var ikke noe lett å få tak i bremse til, så da ble det noen mix med A86 og Celica Supra bremser foran. Med coilovers til A86, som ikke går lavere enn den her nå. Så var det 3 toms senkeklosser under bakstillingen. Så nå er det omsveis til bærebry foran for å få den så bred som mulig foran. 40 mm spacere bak for å få felga helt ut, selv om det er minus 13 meter på felga. Og så var det rett før Oslo Motorshow, så fant jeg ut at jeg må mørke rutene litt, for jeg føler at det sitter som utstilling når jeg sitter i bilen. Vinduene var helt klare, så jeg syntes så godt i den bilen, så jeg måtte bare få dempe den stemningen litt. Så har det blitt alle sånne småting som jeg får tak i, sånn originale, nye deler til bilen. Det kjøper jeg, samler alt mulig jeg kan til bilen, nye deler. Nå skal den bli lakkert opp igjen for å få siste finishen på bilen. Fram, og da er det bare å få på så mye originale nye deler som jeg kan få tak på bilen. Jeg får veldig mye kommentarer til eldre folk at de husker da bilen var ny. Der jeg jobber nå, så han ene selgeren der, han har solgt disse bilene da de var nye. Så han husker dem. Jeg ble egentlig tiltrekt av KE20 på grunn av fasongen på bilen. Hvis du ser en original KE20, så er den veldig kjedelig. Du må gjøre noe med bilen for å få den. Du har lyst til å ha bilen. Ellers så blir det du må senke den og kjøre japansk stuk og få på leppe og bredder og